Her har vi samlet et knippe politikere med sterke synspunkt på boligmarkedet fra ulike partier. Sofie Marhaug fra Rødt, Siri Gåsmyr Staalesen fra Arbeiderpartiet og Mari Holm Lønseth fra Høyre. Og jeg skal rett og slett begynne med en liten sånn runde med handsopprekking med noen påstander her. Vi starter med hvem enig med Daniel i at boligmarkedet litt på ville veier? Sånn passer, ja. Bør det være et mål at så mange som mulig skal eie sin egen bolig? Ja, sånn passer på rødt der. Hvem mener løsningen på en del av dette mer statlig regulering? Arbeiderpartiet, sånn passer. Rødt, tydelig. Hvem vil øke skatten for de som kjøper en bolig nummer to, bare for å investere eller spare? Mm-hmm. Hvem mener kravet på 15% egenkapital riktig? Riktig. Hvem vil fortsette å ha 15% egenkapital? Mm-hmm. Ja, det var noen tvilende, men noen veldig tydelige utslag. Sofie Marhaug, du var veldig tydelig og også veldig ensom på å ville ha staten inn sterkere for å regulere boligmarkedet. Hvorfor vil Rødt det? Kanskje det feil å si staten, da, men mer, av, mer regulering da, gjennom både stat og for så vidt også kommune og boligbyggelag. Fordi vi nødt til å regulere både boligmarkedet, men også leiemarkedet strengere. Sette et tak for hvor mye prisene kan stige, fordi det helt riktig som det har blitt sagt her, at prisene stiger veldig mye mer i boligmarkedet enn andre steder i samfunnet. Og det går ut over de som ikke har arvet masse penger og eiendom, som kan ha et ærlig arbeid, spare så mye de vil, men aldri komme inn på boligmarkedet. Men regulere er jo et veldig vidt begrep. Prøv å være litt konkret på hvordan Rødt mener det skal gjøres. Ja, vi ønsker jo å bygge flere boliger gjennom en ikke-kommersiell boligsektor, og da er jo det snakk om boligbyggelag, stiftelser, og som må reguleres gjennom kommunene da, selvfølgelig. Og så ønsker vi å regulere leieprisene strengere enn i dag, og så ønsker vi å styrke leietakerne gjennom å revidere hele den hus- leieloven da. Lønseth, han er helt nede på sterkere regulering, men det har jo ikke funket så godt akkurat nå, frem til nå, at markedet skulle ordne opp. Jeg mener at vi jevnt over har et boligmarked som fungerer veldig godt. Altså, hvis vi ser på den som i starten av 30-årene, så er det så mye som 70% som eier sin egen bolig, og 8 av 10 eier egen bolig. Men jeg helt enig i at det fortsatt veldig mange problemer i boligmarkedet som vi må ta tak i. Men jeg tror ikke løsningen mer stat. Jeg tror hele løsningen er sånn som SSB sier. Vi er nødt til å bygge flere boliger, for det er særlig i pressområdene. Vi ser at det er høyere etterspørsel, altså det er flere som vil ha boliger enn det er boliger som er bygd. Og da må selvfølgelig vi fra statens side sørge for at man har enklere regler, at det blir billigere å bygge, men det er til syvende og sist også kommunene som har et ansvar for å sørge for at det bygges nok boliger. Dette er primært også et problem i Oslo, hvor Arbeiderpartiet også styrer, hvor man ser også at reguleringstakten ikke er høy nok, og det bygges for sakte. Og da ser man jo egentlig at det fører til er at veien inn i boligmarkedet blir lengre for veldig mange, og det må vi gjøre noe med. Nei, boligmarkedet er jo blitt en forskjellsmaskin, og vi kan ikke ha det sånn at tall fra 2018 som SSB har viser jo at 40% av førstegangskjøperne får hjelp fra foreldrene sine. Det kan ikke være sånn at arv eller foreldrebanken er det som avgjør om du får kjøpt deg din første bolig eller ei. Og det er jo sånn, en bekjent sa til meg at han hadde tjent mer penger på å sove i leiligheten sin enn å jobbe. Og vi kan ikke ha en situasjon hvor prisveksten på bolig er høyere enn lønnsveksten over tid. Det er ikke bærekraftig, sånn at her må vi ta grep. Og vi vil ha en aktiv boligpolitikk. Og det vi har sagt er at vi vil ha en aktiv husbank. Vi vil gi husbanken en ny rolle. Husbanken skal ikke bare være en aktør som hjelper de vanskeligstilte i boligmarkedet. Vi ønsker at Husbanken skal kunne gi startlån til vanlige unge som Daniel, som sparer, men som ikke klarer å spare like mye i løpet av ett år som det
boligprisene løper av gårde med. Da har vi sagt at vi ønsker å utvide utlånsrammen til Husbanken, sånn at Husbanken kan gi startlån til ungdom som ikke klarer å spare opp egenkapital selv. Og det er veldig viktig, ikke sant? For det er det å gi Husbanken å være noe mer enn bare for vanskeligstilte, så er jo vi enige i at vi må gjøre mer, ikke sant? Vi må bygge flere boliger. Ja, men vi tar ikke alle tiltakene på en gang, for nå skal jeg høre dette med startlån, for da gjør man jo virkelig noe for å hjelpe flere inn på markedet, og det er vel også et poeng å komme inn. Det med startlån er en avsporing, mener jeg da, fordi at du gjør potensielt folk til gjeldslaver når renten stiger igjen da, så jeg er litt redd for å drive og tukle med det. Det som er mye viktigere å gjøre noe med er jo prisene. Og da er vi nødt til å bygge flere boliger i en ikke-kommersiell sektor, sånn at vi regulerer prisene, sånn at vi stiller krav om at det ikke skal selges eller leies til for høye priser, sånn som det er i dag. Og så må vi også regulere leieprisene, sånn som vi var inne på. Men en ting som hverken Arbeiderpartiet eller Høyre vil gjøre noe med, det er jo skattepolitikken. Mm. Og vi er nødt til å skatte bolig nummer 2, 3, 4, eller for å ikke si bolig nummer 3800, i tilfelle eiendomsbaron Tollefsen, så mange leiligheter eier han i Oslo. Og det er klart at det går utover sånne som Daniel. Og skatt på bolig, ifølge forskeren, kan være et viktig grep. Jeg mener at løsningene på utfordringene i boligmarkedet, det er ikke å ilegge alle de boligeierne som nå har boliger økt skatt. Men jeg er enig. Hvorfor trenger man en bolig nummer 2 og nummer 3, i stedet for hvis man har penger å investere, og det er mangel på boliger, så kan man vel si at det må gjøres andre steder og gjøre det mindre lønnsomt? Det er derfor Høyre regjeringen har sørget for å øke skatten på sekundærbolig, nettopp fordi at vi vil gjøre det mer lønnsomt for folk, eller mulig for flere å kjøpe seg bolig nummer 1, og vanskeligere å kjøpe bolig nummer 2 og 3. Men jeg mener at det er også en avsporing når det største problemet her handler om at vi ikke har nok boliger. Og for noen så er det også vanskelig uten at man får hjelp fra foreldre for å komme seg inn på boligmarkedet. Det er også derfor en av de viktigste tiltakene som Høyre vil gjøre mer av, det er å sette i gang såkalt leie til eierprosjekt, altså at du gradvis får kjøpe deg opp i boligen som du har da en avtale med enten utbygger eller boligbyggelag om å gjøre. Det vil vi gjøre enda mer av, sånn at vi sørger for at uavhengig av foreldrebanken, så får du også muligheten til å kjøpe deg din egen bolig. Jeg rakk opp hånda delvis på spørsmål om hva staten kan gjøre, og en ting som vi har fremmet hvert år i Stortinget, det er nemlig at kommunene skal få mulighet til å si til utbyggerne at her må dere gjerne bygge boliger, men 10-15% av de boligene skal gå til et sosialt boligformål, som for eksempel leieteie. Regjeringspartiene har stemt det ned hver eneste gang. Det er klart at leiemarkedet, ikke sant, det med nye veier inn i boligmarkedet, er veldig viktig, og det kan være et fint substitutt for folk som prøver å komme inn i boligmarkedet, sånn som Daniel. Men eielinje er det som er aller viktigst for Arbeiderpartiet, at vi må legge til løsninger sånn at flest mulig skal kunne eie egen bolig. Men du er ikke så opptatt av det at alle på død og liv skal eie? Jeg er opptatt av at de som leier også skal ha et fint hjem, et fint sted å bo. Det tror jeg mange har opplevd under pandemien. Leieprisene stiger, det blir dyrere å leie, og da betaler du også til noen som eier. Det er noen som lever av å eie leiligheter. De skaper ikke arbeidsplasser som høyresiden ofte er opptatt av. Dette her er kynisk kapitalisme, og det går ut over de som har aller minst fra før av. Og det er et kjempeproblem. Det er helt riktig at boligmarkedet er en forskjellsmaskin, og vi trenger ikke mer marked. Vi trenger sosial boligpolitikk. Lønnsøtt, for å svare kort på det. Vi trenger å gjøre det mulig for flere å eie sin egen bolig. Det er det som gjør at man får bedre oversikt over og en bedre boligsituasjon selv også. Da må vi legge til rette for det. Men hva sier heller, du til den 1 million som leier? Det der må vi også sørge for at man har et godt leiemarked, og det er noen av dem også som ønsker å leie, men vi må sørge for at de har gode ordninger. Men det viktigste er å sørge for at de får muligheten også til å komme seg inn og kjøpe seg sin egen bolig. Jeg mener jo at Rødt egentlig avslører seg selv her også, når de sier det at de egentlig ikke er opptatt av at flere skal eie sin egen bolig. Noe av det som faktisk har vært noe av det viktigste for utviklingen også av velferden i Norge. Så langt kom vi faktisk i denne runden, men